Hallo, først når vi her, og i dag skal jeg bare lage en liten takkevideo. Jeg skal bare si tusen hjertelig takk for 500 abonnenter. Det er helt syk, ass. Og det er egentlig på tide at jeg lager noe. Unnskyld meg. For jeg har allerede 521 abonnenter, så det er på tide å lage en takkevideo. Så som takk skal jeg ha Omegle-video som 500 abonnenter spesialvideo. Så hvis du vil møte meg, så er det bare å skrive Force Norway i interesser. Så da kommer opp det på skjermen nå, håper jeg, i 2 sekunder. Sånn, da var den i 2 sekunder, og så ja, det var vel ikke så mye mer enn mer jeg skulle si, men ja, jeg må bare si veldig tusen takk, og så det er ikke så viktig, men jeg har fått premium på det Hive nå, så det er jeg veldig glad for, så da kommer det mer survival games og sånn veldig mye oftere, så kanskje jeg kan lage en timeplan som mange andre har gjort nå, så jeg tror det kan bli veldig gøy, så de som ikke er abonnert, så kan dere gjerne gjøre det, for det setter jeg veldig stor pris på. Så ja, og egentlig nådd målet mitt med YouTube også. Så tusen takk for 500 abonnenter, og da snakkes vi i min neste video. Ha det!